akkurat nå her I Norge direkte. Onsdag morgen for en uke siden ble en varetektsfange funnet død på cella I Oslo fengsel. Øyvind hadde vært rusmisbruker over 20 år og vært inn og ut av fengselet. I begynnelsen av april ble han igjen varetektsfengslet, denne gangen for å ha kjørt bil I ruspåvirket tilstand uten lappen. Søsteren hans, Nina Helene Nordhagen, mener det ikke burde være mulig for broren å ta sitt eget liv I et norsk fengsel. Jeg trodde ikke det var sant. Og når jeg fikk høre at han hadde hengt seg med sitt eget belte, så fikk jeg enda større sjokk. Og jeg trodde ikke de hadde mulighet til å gjøre det I fengselet. At de hadde ikke belter, altså ting som de kunne skade seg selv med. Jeg trodde ikke. Ja, hva tenker du om rutinene ved fengselet og sånt kanskje? Det helt forferdelig. Det alt for dårlig. De har tydeligvis med seg alt mulig inn. Ninas bror Øyvind ble varetektsfengslet I begynnelsen av april. Halvannen uke senere, tirsdag I forrige uke, ble han låst inn på cella si rundt klokka 8:30 på kvelden. Morgen etter fant fengselsbetjentene ham død. Da hadde han vært uten tilsyn I 11 timer, forteller søsteren. Og det... Altså, de må jo ha en rutine. De må jo gå runder hvor de titter inn på cellene, mener jeg. Så fengselet må gjøre noe med rutinene sine. De alt for slappe. Det virker som at de vil utslette. Unnskyld meg, at de vil utslette rusmisbrukerne. At det blir sånne mørketall, fordi at de faktisk tar livet sitt I fengselet og sånne ting. 59 norske fanger har tatt livet sitt I fengsel siden 1990. Det viser tall selvmordsforsker Yngve Hamelin la fram nylig, skriver Dagbladet. Rundt 2/3 av disse var varetektsfengslet. De aller fleste hengte seg på cella. Nina Helene Nordhagen mener det burde vært mulig å unngå. De burde delt ut jokkedresser til alle som blir tatt på cella. Selvfølgelig da uten snorer, uten belter, uten muligheter for å gjøre sånt. Det burde vært tilsyn at de I hvert fall tikta inn I cella. Jeg vet ikke om annenhver time kan være normalt. Forrige uke var det to fanger som tok livet sitt I Oslo fengsel. Knut Are Svenkerud I Kriminalomsorgens yrkesforbund sier at det også har gått sterkt inn på de ansatte I fengselet. Vi har også preget. Og det hele fengselet preget. Svenkerud sier grunnen til at man ikke tar farlige eiendeler som belter fra de innsatte, at fengselsoppholdet skal være så normalt som mulig. Men det betyr også at hvis kriminalomsorgen da sitter inne med informasjon om at noen har til hensikt eller har ønske om å ta sitt eget liv, så må vi legge opp rutiner, og det gjør vi, som da skal forebygge eller hindre at de klarer å gjøre det. Dere gode nok som ansatte I fengsler til å på en måte luke ut disse personene som trenger kanskje oppfølging fra helsepersonell, eller I hvert fall trenger spesialbehandling, som du nevner her? Jeg mener norsk kriminalomsorg veldig god på det, men vi selvfølgelig avhengig av informasjon, og vi bruker veldig mye tid på det vi kaller individuelle samtaler, og der vår kompetanse ikke strekker til, så må vi da ha inn helsepersonell som da gjør de vurderingen. Nina Helene Nordhagen har også en oppfordring til politikerne for å hindre flere I å dele skjebne med hennes bror Øyvind. De må begynne å sette og gi ut penger hvor det virkelig trengs. Og det til fengsel, og det også for at mennesker skal få sone straffen, men at det skal gjøres på en ordentlig forsvarlig måte. Så nå må politikerne skjerpe seg, rett og slett. Kan du ikke sette Jonas Gahr Støre på cella et døgn da? Skal han få se hvordan det Ja, det sa Nina Helene Nordhagen, og vi har forsøkt å få en prat med helseminister Jonas Gahr Støre om dette I dag, men han ønsker ikke å kommentere denne saken. Reporter I dette innslaget var Thomas Alsaker og Knut Arild Wold. Andre politikere vi har snakket med på Stortinget I dag, de mer enn villige til å kommentere. Du skal få høre reaksjonene dem som ikke lenge. I tillegg kommer en tidligere rusmisbruker som hver dag ute på gata I Oslo og jobber blant disse narkomane, og han... kaller dette tortur.
hørte en av dem fortelle sin historie. Jeg trodde ikke det var sant. Og når jeg fikk høre at han hadde hengt seg med sitt eget belte, så fikk jeg enda større sjokk. Og jeg trodde ikke de hadde mulighet til å gjøre det i fengselet. At de hadde ikke belter, altså ting som de kunne skade seg selv med. Jeg trodde ikke. Ja, det sa Nina Helene Nordhagen, og etter at Radio Norge tok opp saken av flere stortingspolitikere reagert. Senterpartiets justispolitiske talskvinne Jenny Klinge er sjokkert over at broren til Nina ikke ble fratatt beltet sitt da han ble satt i varetekt. Jeg blir svært overrasket over at det ikke er slik i dag at ting blir fjernet som gjør at varetektsfanger kan være en trussel mot seg selv. Jeg har tatt det for gitt at det ikke skal være mulig å få med seg lightere og belter inn på fella. Og jeg synes det er et slett skrekkelig om det at vi ikke fjerner slike ting nå og gjør at sommer tar livet sitt. Grunnen til at varetektsfanger ikke blir fratatt for eksempel belter og lightere er at fengselsoppholdet skal være så normalt som mulig. Kun ved mistanke om selvmordsfare vil innsatte bli fratatt potensielt farlige gjenstander. Denne praksisen bør kriminalomsorgen endre, mener Klinge. Ja, det synes jeg åpenbart. Det er noe snakk om å bruke sunt vondevett her. Jeg tror de aller fleste av oss reagerer med overraskelse når vi hører at fanger ikke blir vernet mot seg selv. Også André Oktay Dahl, som sitter i justiskomiteen for Høyre, mener selvmordet til Ninas bror burde ha vært unngått. Det skal ikke skje. I et fengsel så har man jo faktisk i utgangspunktet full kontroll med den enkelte. Og da er jo spørsmålet om de faglige vurderingene i de tilfellene sett har vært gode nok. Man har tid nok til å tenke skikkelig om vedkommende faktisk går med selvmordstanker. Og vi i Høyre frykter at dette kan være et utslag av den krisen som kriminalomsorgen nå melder når det gjelder bemanning versus det man har av krevende innsatte som man ikke har tid nok til og mulighet til å følge opp sånn som kriminalomsorgen mener man bør. Ja, reporter her var kollega Stein Henriksen. Her i studio har jeg fått besøk av Arild Knudsen i Foreningen for en human narkotikapolitikk. 59 innsatte har tatt sitt eget liv i norske fengsler siden 1990. Mange av disse har hatt problemer med rus og psykiatri. Og Knudsen, hvordan er forholdene for varetektsfangen med rusproblemer i norske fengsler, sånn som du ser det? Ja, det har jeg hørt en del forferdelige fortellinger om. Sist i dag har jeg snakket med en som for ikke så lenge siden forsøkte å ta sitt liv på glattcelle, og det skyldtes forferdelig abstinens, manglende et tilsyn av det at han ble behandlet som luft, og det illustrerer at det er noen holdninger i kriminalomsorgen overfor rusavhengige som ikke kan få lov til å styre praksisen. Og derfor så må det komme noen helseavdelinger inn og få bedre kontroll om hvordan det praktiseres. Med så mange selvmord og selvmordsforsøk og forferdelige historier, det går jo ikke an å forestille seg engang hvordan det er å bli slengt inn på en glattcelle og bli abstinent, og den abstinensen bare forverrer seg, og det er ren tortur. Han som du snakker om, han forsøkte å tenne på seg selv på cella. Hvordan har det gått med han? Ja, det går jo bra med han, men det er klart det var jo en traumatisk situasjon. Slik at dette bærer han preget for resten av livet. Hva må gjøres etter din mening? Men det er jo ikke kriminelle mennesker dette her. Altså, jeg kjenner også han denne saken dreier seg om. Jeg har vokst opp sammen med han. Han har hatt store utfordringer i livet og rusproblemer i mange, mange år. Vi vet fra forskning hva det er som virker, men i stedet så sender vi politi og behandler de som fiender av samfunnet. Og det er klart, tenk deg selv hvis du jobber i politi eller kriminalomsorgen og besettes til å behandle de på den måten. Det er klart at det skaper jo negative holdninger overfor den kategorien mennesker. Er det sånn at du sier at folk med rusproblemer og narkomane ikke har noe i varetektsfengsel å gjøre? I høyeste grad. Altså, når du kommer ned på plata der, det illustrerer i seg selv at da har du vanvittig store problemer i livet ditt. Og da skal jo ikke vi komme og bare forsterke de problemene, for det kan bli uoverkommelig slik at man ikke holder ut i livet. Men hva skal man gjøre hvis man begår kriminalitet og er narkoman? Hvis man begår kriminelle handlinger, så skal man jo selvsagt straffe som alle andre, men man må jo også ta hensyn.